Dette er Trude. Trude elsker å reise og har lyst til å dra på utveksling. Men hvordan skal hun gå frem? Trude må begynne med å finne ut hvor hun vil på utveksling, og hvor studiet hennes har samarbeidet. Kanskje Trude vet om et land eller en verdensdel hun har veldig lyst til å besøke? Kanskje Trude har veldig lyst til å reise til et varmt sted? Eller et kaldt sted? Kanskje Trude har røtter fra et land og ønsker å dra dit? I tillegg er det andre faktorer som spiller inn. For eksempel penger, boligmuligheter, hvor stor by og universitet hun ønsker å reise til, og om det er mange andre utvekslingsstudenter der. Eller kanskje hun bare vil la det være helt opp til skjebnen. Uansett kan det være greit å stikke innom Global Lounge for å få hjelp til å finne ut av disse tingene. Når Trude har bestemt seg for hvor hun vil reise, må hun huske å søke innen fristen. Fristen for å søke utveksling høstsemesteret er 10. februar. Som du ser begynner Trude å få litt dårlig tid. Det er bare å løpe og søke. Når Trude har fått søkt på studiet, er det en del ting som må fikses. Det kan virke litt overveldende, men ta det med ro. Du får nemlig en veileder som hjelper deg gjennom og følger deg opp. Men husk å sjekke mailen din. Når alle disse tingene er i orden, er det vel egentlig bare å pakke. Husk solkrem. Og du, skulle det være noe mens du er ute på reise, så vit at du alltid kan ta kontakt med UiA. They got your back.